Ja, takk for at dere har kommet hit og høre på dette emnet som er mitt yndlingsemne, naturligvis. Det skal handle om grunnloven og måter å fornye den rent språklig på. Og jeg begynner i riktig ende, før jeg begynner i 1814. Og da Christian Magnus Falsen kom humpende i sin karet i førefall til Eidsvoll i begynnelsen av april 1814, så hadde han i kofferten et trygt forslag til en konstitusjon, utformet av ham selv og studiekameraten lektor Gunder Adler. Utkastet ble lagt til grunn for forhandlingene i konstitusjonskomiteen på Eidsvoll, og det var forsynt med et motto, en vignettekst, og den var på latin. Den norske revolusjonen i 1814 åpnet med en latinsk fanfare. Og selve revolusjonen ble gjennomført på dansk språk. Noen av dem som senere skulle identifisere seg med den nynorske nasjonalitetsbevegelsen, klandret folket for at det ikke i 1814 utnyttet mulighetene for en full språknasjonal gjenreisning. Men folket sov, sa Arne Garborg strengt. Det får sies å være en høyst anakronistisk uttalelse. Tilbake til Falsen i kareten og hans medbrakte utkast. Den latinske vignetten lyder feiende flott i ørene på mange av oss, især på latinerne. Og jeg tillater meg å lese den høyt. Man kommer formelig i stemning. Videndum erit ei, qui rem publicam constituet, ut sua quisque teniat. Som betyr, den som styrer staten må sørge for at enhver får beholde sitt. Det dreier seg altså om den hellige eiendomsretten. Det var gagnlig å minne om den i det forfatningsarbeidet som forestod. At det ble innplassert et motto på latin er typisk for tidsalderen. De toneangivende på Eidsvoll, de som gjennomførte grunnlovsverket, var alle sammen klassisk dannede. Retoriske stilfigurer fra romerske og greske forfattere dukker opp gang på gang når representantene tar ordet i skrift og tale. Talerstilen til Falsen, Rein, Sverdrup og Wergeland står således stram av sitater og henvisninger til klassiske autores. Når lidenskapen fylte sinnene, utløste man øyeblikkelig sin sinnsstemning i et stålblankt romersitat. Bøndene i forsamlingen, det var 37 av dem, de holdt seg stort sett i ro. Noen av dem sa ikke et mokk, og ingen av bøndene fikk plass i den innflytelsesrike konstitusjonskomiteen, som var på 15 mann. Men embetsmennene, de som hadde gått i lærde skoler i Danmark og tatt sin juridiske og teologiske embetseksamen, der boltret seg og var velbevandret i latin, gresk og hebraisk, foruten i filosofi, logikk. De hadde lest sin Montesquieu og Voltaire og Rousseau, og de kjente alle nye og gamle statsforfatninger. De ledende menn på Eidsvoll var i uttrykksform preget av latiniteten. Den følelsesbetonte, pompøse stil ble overført til morsmålet, og taleren henga seg til utbrudd og påkallelser. Den ustoppelige møteplager Nicolai Wergeland kunne begynne en lang tale slik, og jeg siterer, «Edle herrer, ærverdige forsamling, nordmenn, brødre», og så fortsatte han i det han forsikret om sin lojalitet til de samme. «Hånden fester jeg i himmelen og lar kloden rulle. Ingen virvel av partier skal rokke, skal anfekte meg. Foten fester jeg på religionens klippe og smiler ad hine truende bølger.»
Det er fin retorikk. Og man får si at det er en viss avstand til dagens politiske talerstil. Da kongevalget var avgjort 17. mai, og nesten alle hjerter frydet seg, ga begeistringen seg utslag i den brodering som er så berømt, der representanten holdt hverandre i hendene og stemte i unisont, enige og tro inntil Dovre faller. Dagens representanter på Stortinget er likevel ikke helt uten evne til begeistring. Jeg satt i diplomatlogen i Stortinget nå den 6. mai og fulgte debatten og avstemningen. Da den nye grunnlovsteksten var vedtatt etter navneopprop og med 165 mot 4 stemmer gav det resultat som ble det stående, så reiste stortingsrepresentantene seg fra benkene. De reiste seg spontant. De dannet ingen brodering, men de reiste seg og klappet. Sånt skjer ikke ofte i Stortinget. På Eidsvoll så var språket ikke noe problem. Man hadde et fullt utviklet juridisk administrativt skriftspråk, og rett tilgjengelig. Dette skriftspråket var riktig nok basert på sjællandsk talemål, men i 1814 var det ikke noe mer unaturlig for en nordmann å skrive dansk skriftspråk enn det var for en person for eksempel fra Jylland. Avstanden mellom talespråket i Norge og det alminnelige skriftspråket var ikke større enn mellom dialekter og standardmål i andre land. Dobbeltmonarkiets forvaltning og rettsvesen ble administrert på dansk språk. Det er ingenting som tyder på at dette skriftspråket var vanskelig tilgjengelig, at det begrenset uttrykksmulighetene for representantene. Når skriftspråket ble brukt av nordmenn, kalte man det norsk, eller kan hende modersmålet, og det var dansk-norsk felleseie. På slutten av 1700-tallet hadde grammatikerne normert skriftspråket. Det ble utgitt ordbøker og lærebøker, og noen nordmenn var med. Det dukket tidlig opp norske grammatikere. Eidsvollsfedrene slurvet ikke med språket. I konstitusjonskomiteen ble det disputert heftig om grammatiske detaljer, og da Riksforsamlingen hadde bestemt innholdet i den nye grunnloven, så fikk en tremannskomité i oppdrag å språkvaske loven, eller sette konstitusjonen i stil og orden, som man sa den gang. Og hva stil og språk angår, så ble grunnloven et respektabelt produkt. Man godtok ikke at grunnloven skulle fremtre som et hastverksprodukt, med språklig rot og slurv og inkonsekvenser i skrivemåte og bøyninger. Men selve skrivenormen var ikke i alle enkeltheter stabilisert, så det diskuteres altså ofte med hidsighet og bitterhet om grammatiske feil i stilen. Det er Jakob Aall som skriver det. Og den ustanselige Wergeland, han var plagsomt grammatikkinteressert, og de andre så skjevt til ham. Wergeland lider av pruritus cese exhibiendi, heter det. Det vil si, det betyr kløe etter å vise seg fram. Men med sluttresultatet, altså selve grunnlovens språk og stil, var Eidsvollsfedrene jevnt over godt tilfreds. Grunnlovsteksten var kjennetegnet av konsentrasjon i stilen, et passende lovspråk, uttrykt i korte, befalende setninger, uten lange og uhensiktsmessige resonemang, hette. Den stilvilje som manifesterte seg i lovteksten var således helt annerledes enn den klassiske retoriske talerstil som fikk utløp under forhandlingene i Riksforsamlingen. Man hører fra tid til annen at grunnloven, den grunnloven vi har levd med til i år, at den skal ha hatt et innviklet og snirklete språk.
En kommentator fra våre dager påstår således at grunnloven er stilistisk keivleg. Hva nå det betyr? En annen hevder at språket er knot. Mer feilaktig kan det ikke bli. Jeg skulle tro at de som uttaler seg i denne retning, de fester seg mest ved at ordenes ortografiske form virker rar og gammeldags. Stor forbokstav i fellesnavn, for eksempel. Men lytt til en klok mann som Halvdan Koht. Han taler om, citat, det greie og klare språk i grunnloven. Det er fyndig og rammende. Det var den gamle nordiske lovtradisjonen som satte sitt preg på grunnlovens språk og form. Sverre Steen er på samme linje og framhever grunnlovens, citat, konsise lovspråk. Og jeg for min del slutter meg uten betenkeligheter til Koht og Steen. Og det er, som da nevnt, ingenting i selve lovteksten som bærer preg av den utrerte klassisistiske talerstil, som vi også har vært inne på. Da grunnloven skulle tilpasses av de nye politiske maktforhold høsten 1814, ble de substansielle endringene ikke svært mange. Et av de trekk som vi kan merke oss er at nordmennene greide å få inn en bestemmelse om språket i unionen. Alle lover utferdiges i det norske språk, stod det i paragraf 81. Alle lover utferdiges i det norske språk. Man var redd for svensk påvirkning, naturligvis. Man var redd for amalgamasjon. Men det viste seg at den frykten var ugrunnet. Men bestemmelsen ble stående helt til 1908, da den forsvant i stillhet. I klasserom over hele landet har grunnloven hengt i glass og ramme og minnet oss om sin eksistens. Det er et nasjonalmonument av høyeste rang. Det er vanskelig å komme på et like samlende nasjonalt symbol. Det måtte i så fall være flagget, eller kanskje Holmenkollbakken. Ved 100-årsjubileet i 1914 sammenfattet Koht grunnlovsverket følgende høystemte hyllest. Han sier, grunnloven er verd det faste vern for vår selvstendighet og frihet, for folkets husbondsrett i landet. Nordmenn skal råde i Norge. Et fritt norsk folk skal her ha sin trygge, fagre hjem. Henrik Wergeland var heller ikke snau. Han sier, jeg tror vår grunnlov best på jord i nordmannens katekisme. Men fullkommen kan den jo ikke riktig helt ha vært, fordi det er fra 1814 til i dag så har den måttet tåle over 300 endringer. Mer enn 2/3 av paragrafene har vært endret en eller flere ganger. Og i november 1814 så ble det altså foretatt de endringer som var nødvendige for at unionen skulle komme i stand. Jeg har i detalj gjennomgått den språkrevisjon som da ble foretatt, som man kan regne med at det fra mai til november 1814 er gjort 170 rettelser av ortografisk art. Språknormen hadde nemlig ikke helt i alle detaljer stabilisert seg. Men man kan altså merke seg at vi begynte tidlig å tukle med grunnloven. For eksempel står det i mai-grunnloven, i paragraf 1, som dere kjenner, at de som bekjenner seg til den offentlige religion er forpliktede til å oppdrage sine børn i samme. Sine børn, står det. På korrekt dansk så skulle det hete de er forpliktet til å oppdrage deres børn i samme. Og slik ble det rettet til i november 1814. I sommeren, løpet av sommeren hadde man kommet på at man skulle få orden på den danske grammatikken. Noen av dem som har senere karakterisert språkformen i grunnloven har lagt vekt på at det som virker gammeldags og foreldet
også kan medføre forståelsesproblemer for lesere uten bred lesererfaring. Og det kan som en være. Det har derfor på 1900-tallet fra tid til annen vært fremmet krav eller ønsker om en formell språklig fornyelse, en utskiftning av ordforrådet især. Jeg gjennomførte for noen år siden en test på samfunnsfagslærere i den videregående skolen. Målet var å få et inntrykk av ordforståelsen. Forstår lærerne ordforrådet i grunnloven? Jeg testet altså ord av typen beskikke, billige, stedse. Og ordene blir gjengitt i sin kontekst, for eksempel paragraf 4, kongen skal stedse bekjenne seg til den evangelisk-lutherske religionen. Resultatet av testen var ikke oppmuntrende. Samfunnsfaglærerne hadde til dels diffuse forestillinger om deler av dette ordforrådet. En nærmere undersøkelse ville kunne avsløre hvor mye av forvirringen skyldes ordenes fremmedartede utseende, altså deres ortografiske drakt, og hva som skyldes respondentenes mangel på kunnskap om realia. Men en ting er å teste respondenters reelle ordforståelse, noe annet er å granske teksten og registrere de syntaktiske variabler, målt i termer som periodelengde, nominaliseringer, forholdet mellom aktiv og passiv setningsbygning, osv. Stikkprøver forteller at grunnloven, hva slike lesbarhetskriterier angår, ligger på omtrent samme nivå som andre lovtekster, eldre og yngre. For eksempel med lov om forsorgsvesenet fra 1900 eller offentlighetsloven fra 1970. Det er ikke nevneverdige forskjeller i dette materialet. Et håndgripelig mål på syntaktisk kompleksitet er antall bisetninger per hovedsetning. Grunnloven skiller seg heller ikke her ut. Hvis de som sier at grunnlovens språk er snirklete, med det mener tyngende og innviklet periodebygning, så tar de feil. Sammenfattningsvis tør jeg nok si at ordforrådet i den grunnloven vi har levd med til nå, vel kan volde problemer, men at setningsbygningen, den syntaktiske strukturen, ikke gjør det. Når grunnloven oppfattes som vanskelig eller keivelig, skyldes det dels et innslag av gammeldagse ord, dels ordenes ortografiske drakt, og dels noen foreldede morfologiske trekk. Bøyningstrekk. Men her har de to revisjonene som vi kjenner til, eller som har vært gjennomført, den i 1903 og den i 2014, det har ryddet bort mange hindringer. Grunnlovsteksten har altså eksistert i 200 år, og på 1800-tallet var ikke språket i grunnloven noe problem. Nye bestemmelser, nye endringer, ble skrevet i en juridisk-administrativ stil, det vil si en konservativ variant av samtidens skriftspråk. Emne og sjanger lå ikke til rette for noe eksperimentpreget fornyelse eller fornorskning. Forskjellen mellom skriftspråket i 1814 og det senere 1800-tallets alminnelige lovprosa var ikke større enn at lovkonsipistene, de som skulle formulere nye bestemmelser, kunne skrive stort sett sånn som de var vant til. Avvike i detaljer, ja vel, men grunnstammen var den samme. Så kommer vi til 1903, og den revisjon som ble foretatt av Stortinget i 1903 ryddet opp og normaliserte rettskrivningen. Revisjonen var meget nennsom, det vil si forsiktig. Det var prinsipielt bare ordenes utseende som ble berørt. Jeg skal straks eksemplifisere. Det viktigste i 1903 var at grunnloven ble enhetlig og konsekvent i språklig henseende, og således svarte til de forventninger man rimeligvis har
til en tekst av en slik dignitet. Grunnloven skulle framtre i det hevdede skriftspråk, men med en viss åpning for det nye som hadde funnet inngang i edlere stil. Men 1903-revisorene ville også bevare minnelser om den tid teksten ble til i. Derfor ble ikke grammatikken og vokabularet berørt, heller ikke setnings- og periodebygningen. Med justeringen i 1903 ble språket i grunnloven løftet noe nærmere samtidens ortografi, men loven beholdt altså enkelte språktrekk som gjennomgående var fremmede for det alminnelige lovspråket fra samme tid. 1903-versjonen beholdt således store forbokstaver i fellesnavn, vokalfordabling i tallordet 1, som skrives med to vokaler, flertalsbøyning av verb, altså jeg kan, men de kunne, jeg har, men de have. De beholdt også deres under refleksiv henvisning til et flertalssubjekt, altså de tok deres hatter og gikk. Og det kan nevnes at en alderdommelig form som vo, H-V-O, ble beholdt. Vo der skal have forsete, stod det i paragraf 40. Men det var for lengst foreldet i 1903. Det forekom bare i bibelske vendinger, noen stående vendinger ellers. Paragrafen forsvant for øvrig allerede i 1905, så dermed forsvant også vo ut av grunnloven. Sammenfattningsvis kan vi si at grunnlovens språk, slik det ble lagt til rette i 1903, svarer til skriftspråket i beslektede sjangere i Norge i siste tredjedel av 1800-tallet. På de fleste punkter er grunnlovens språk etter justeringen i 1903, altså i harmoni med den juridiske, administrative og parlamentariske språkpraksis i dette tidsrommet. Hva gjelder språket i nye grunnlovsbestemmelser på 1900-tallet, så ble kursen satt i 1903. Praksis har siden da ligget fast. På 1900-tallet ble ingen grunnlovsbestemmelser bifalt som var formulert på moderne norsk språk. Man har skrevet grunnlovsforslag i henhold til justeringen i 1903 og har hatt for øvrig sitt svarestrev med det. Men revisjonen i 1903 ble altså gjennomført av menn med sans for pietet. En språklig oppjustering i dag, godt og vel 100 år etterpå, må være noe mer omfattende, og det beror på de språkhistoriske forhold. Fordi avstanden mellom på den ene side skriftspråket i 1814 og på den andre side juridisk administrativ skrivepraksis 90 år etterpå, var betydelig mindre enn avstanden mellom 1903-normen og dagens norske skriftspråk. For en lesevant person omkring 1903 lå det språk han møtte i den reviderte versjonen innenfor hans språklige erfaringsområde. Siden da har språkutviklingen gått fort, og i 1903-utgaven fortoner seg derfor for dagens lesere som gammeldags. Men jeg sammenfatter, reformatorene i 1903 hadde altså ikke til hensikt å løfte språket i grunnloven opp til samtidens skrivepraksis. Man gikk meget forsiktig fram, beholdt for eksempel verbenes flertalsformer, de have, som på det tidspunktet var foreldet i skrift. Det samme med alt denne bruken av refleksivt dere. De tok dere satte og gikk. Revisjonen i 1903 innebar ikke at man rev av båndene til fortiden. Minnelser om grunnlovsverket 100 år tidligere skulle hegnes om. Den skulle videreføre språklige tradisjoner. Den skulle framtre en verdig språkdrakt. Så til dagens situasjon. På oppdrag av Stortingets presidentskap skrev jeg en bok om grunnlovens språkhistorie og grammatikk. Den kom i 2002.
Opprinnelig tilskyndet av Stortingets vicepresident Carl I. Hagen, har jeg så foretatt en heldekkende, meget varsom språklig ansiktsløftning av grunnloven. Forslag om ny tekst blir innlevert i henhold til de vanlige strenge regler for behandling av grunnlovsforslag. Mange utenforstående er trukket inn, mange forfatningskyndige jurister og andre interesserte. Det har vært holdt høringer og seminarer. Jeg må si at det har vært et grundig forarbeid. Men når man skal stå overfor den oppgave å fornye med en grunnlovstekst, så finnes det flere alternativer. Og da nå kommer... Nei. Sett på den øverste der. Der er vi. Man kan si det at det finnes fem realistiske alternativer for en slik oppgave. Men tilbake til 1814-normen, altså restituere språket slik at det faller helt sammen med det språk som ble brukt i 1814. Det vil jo være et uttrykk for respekt for grunnloven sånn som vi har fått den overlevert. Status quo, det betyr at man skriver slik som er fastla i 1903, og altså innretter seg etter det. Det blir ikke noe 1814-språk, og det blir ikke dagens språk, men det blir en mellomting, altså i henhold til den revisjonen som jeg nevnte. Så er det den som litt nedsettende da, fra min side kalles for lappeteppe-metoden. Det vil si at gjeldende bestemmelser de får stå i fred, urørt, men at nye grunnlovsbestemmelser innføres i moderne norsk. Og så er det up to date, det er altså en justering slik at det blir helt i samsvar med alminnelig språkpraksis i Norge, tidsmessig. Og så det femte, kompromiss mellom to og fire, og det er vel den løsningen som jeg har valgt, og som jeg skal si litt. Det gjør vel ingenting om det står på sånn. Dere kan jo høre etter hva jeg sier likevel. Jeg skal ikke drøfte i detalj pro et kontra for hvert enkelt punkt, men det var jo sånn det foregikk, selve arbeidet. Men jeg har noen bemerkninger om alternativ 3, fordi den har hatt en del tilhengere, som da vi har hatt mye diskusjoner med. Stortingsrepresentantene har altså i flere generasjoner forsøkt å skrive grunnlovsnorsk når det er fremsatt nye forslag til nye bestemmelser. Det har vært riktig vrient, for færre og færre har kunnet skrive 1800-tals norsk. Jeg har virkelig sett mange kreative forsøk på å skrive grunnlovsnorsk. Men det kom som en overraskelse at presidentskapet i 2008 varslet en hel ny ordning, nemlig denne lappeteppeordningen. Jeg misliker konsekvensen av en slik, eventuelt av en slik praksis. Resultatet blir stilforvirring, syntaksblanding og morfologisk og ortografisk virvar. Teksten blir et lappeteppe, et uestetisk mixmaks, uverdig for den opphøyde posisjon loven har i nasjonens liv og folkets bevissthet. Det var litt av en salve. Men jeg behøvde ikke hisse meg opp så veldig heller, fordi den er jo helt uaktuell. Etter 6. mai 2014 så er den helt uaktuell. Vi behøver ikke trekke inn slike momenter som stilfølelse i angrepene på alternativ 3 og stilbrudd. Jeg går over til selve gjennomføringen av dette forslaget. I mai 2013 så avviste et flertall da, i kontroll- og konstitusjonskomiteen forslaget fra Hagen og meg.
Begrunnelsen kom som en overraskelse, for komitéflertallet hadde oppdaget, plutselig tør jeg si, at det ikke forelå noen autorisert nynorsk oversettelse. Og av denne grunn alene, som det het, så ble vårt forslag om språklig revidert grunnlovstekst avvist. Ingen andre grunner ble anført. Og man hadde hastverk. Meningen var jo at revisjonen skulle foreligge ved 200-årsjubileet, og det en omstendelig prosess å vedta nye grunnlovsbestemmelser, inklusive forandre språket. Sommeren 2013 nedsattes av Stortinget en komité, Graver-utvalget, som straks satte i gang med en språklig revisjon på begge målformer. Plutselig forelå det ikke bare en helt ny nynorsk tekst, men to konkurrerende bokmålsforslag om språklig fornyelse. Vårt, Hagens og mitt, opprinnelige forslag ble opprettholdt, og Michael Tetzschner, Anders Anundsen, Per Christian Foss ble i sakens nye fase medunderskrivere. Den tautrekning som fulgte og som jeg var vitne til, skal jeg ikke omtale i denne sammenhengen. Bare si at situasjonen åpnet for mye politiske kannestøperier, partirivaliseringen og personlige og eller språkpolitiske markeringer. Det var riktig ubehagelig til tider. Men for å gjøre en lang historie kort, 6. mai 2014 gjorde Stortingets plenum slag i saken. Med 165 mot 4 stemmer ble det avgjort at den grunnlovstekst jeg hadde utarbeidet skulle være gjeldende grunnlov. Den teksten som jeg da snakker om, den er altså en språklig fornyelse, men bevisst beholdt et lett høytidelig preg, etter min vurdering passende for en tekst av den art. Grunnloven er nemlig ikke bare det øverste rettslige rettslig grunnlag for vårt statsstyre. Det spiller en viktig representativ rolle. Dens nasjonale symbolverdi er udiskutabel. Teksten bør altså behandles med og med respekt. Stilistiske eksperimenter hører ikke hjemme her, og talespråklige varianter bør holdes i bakgrunnen. Det skal eksempelvis hete «Kongen og hans råd», ikke «Kongen og rådet hans», med etterstilt eiendomspronomen altså. Tilsvarende gjelder for den såkalte garpegenitiven. Om det hadde stått «Kongen sin myndighetsalder», så ville det vært et eksempel på garpegenitiv. Dere kjenner den fra nåtidsnorsk, men den har et barnslig eller eventyraktig preg, kanskje. Den har i alle fall en stilverdi som gjør at den er upassende i disse omgivelser. Den tekst som ble vedtatt i mai 2014 har altså et moderat konservativt preg, stilpreg. Man kan for eksempel påpeke at substantiviske og verbale A-former mangler helt og holdent. Kasta og så videre, likeså diftonger, og det står frem og fremtiden, deltager, ikke deltaker. Forslaget har imidlertid gjennomført en hel del skrivemåter som er innført gjennom offentlige rettskrivningsreguleringer på 1900-tallet og har vunnet innpass i nær slags all skriftspråklig praksis. Det heter språk, det heter etter, og nå og ganglig, og så videre. Og for øvrig så kan jeg berolige alle lojale språkbrukere med at samtlige skrivemåter og former som man støtter på i denne teksten fra 2014, er i samsvar med offisiell rettskrivning. Ikke noe avvik der. Den språklige fornyelsen som altså ble stadfestet av Stortinget i mai, kan sies å være en logisk videreføring av 1903. Vi har et stykke på vei handlet ad modum 1903. Men det er ikke nok likevel å holde seg til utelukkende det ortografiske. Enkelte morfologiske, syntaktiske og leksikalske justeringer må gjøres. Skriftspråksutviklingen har,
som sagt gått fortere i første halvdel av 1900-tallet enn i den foregående 50-årsperioden. I det politiske miljøet som jeg kom bli kastet inn i, så fantes det jo både tradisjonalister og reformvenner. Etter diverse sonderinger og lange samtaler valgte jeg blant annet av taktiske grunner å satse på en meget forsiktig løsning. Jeg bedømte saken slik at det var best muligheter for å få vedtatt en tekst som tok tilbørlig hensyn til den språklige tradisjonen. Et nasjonalmonument tukler man ikke unødig med. En følge av det som skjedde i mai 2014 vil være at de som heretter skal fremsette grunnlovsforslag, ikke lenger skal behøve å mestre et 1800-tallspreget skriftspråk. Og det er sannelig en ikke ubetydelig gevinst. Mye av lovtekstens særegne høytidelige preg er ivaretatt, og mange gloser som ikke hører til egentlig dagligdags ordforråd er bevart. Og det er fra første stund vært en ufravikelig forutsetning at selve meningsinnholdet i bestemmelsene ikke på noen punkter skal berøres. Revisjonen holder seg strengt innenfor rammen av en språklig formell justering. Forelå det risiko for betydningsforskyvning, avsto vi fra å foreta noen endring eller foreslå noen endring. En del gloser med et visst gammeldags preg er bevart når disse ikke betraktes som avgjørende anstøtstener for forståelsen. De kan vitne om at man står overfor en tekst med røtter i fortiden. Eksempler er billige, beskikke, betimelig, rikets tarv, det tilkommer Stortinget og en del andre. Noen ord med lett gammeldags preg, en del formord eller ord med sammenbindende grammatisk funksjon er bevart, hvormed og andre sammensetninger med ord, hertil, hvis som relativt pronomen, en mann hvis dømmekraft jeg tillegger vekt. Det er ikke riktig talespråklig, men det er solid skriftspråklig forankring. Dog står det således, men relativt pronomene der, en mann der kom på veien, det er utelatt. Det betraktes som så gammeldags at det er sløyfet og avløst av som, naturligvis. Og bare på ett sted, der er det en ren formelaktig tekst i paragraf 8. Det handler om en ren formel, ja, som jeg sa. Der, ved utferdigelsen av lover, så er det begrunnet at verbet ti bevart. Men ikke skrevet på gamle måten med THI, men bare TI. Oppfatningen av hva som er rimelige og urimelige forventninger til lesernes ordforståelse kan variere. Det som for den ene kan være barnemat eller plankekjøring, kan for den andre være riktig vanskelig å forsere. Slik er det nok. Saksordfører Per Olof Lundteigen kritiserte i stortingsdebatten at substantivet tarv i paragraf 105 hadde fått sin plass, det står i paragraf 105, fordrer statens tarv at. Lundteigen mente at det ikke burde fått plass. For ham var det et gammeldags, vanskelig ord som burde vært unngått. Det var et eksempel på at oppfatningene kan variere. Gamle kulturord og betegnelse for realia, blant dem en rekke ord som refererer til foreldrede institusjoner og ordninger, står uantastet, bortsett fra at ordenes ytre drakt justeres. Det altså gjøres ikke noe forsøk på å erstatte alle slike ord med nyere og andre gloser, eller eventuelt å finne noe mer moderne, selvforklarende alternativer.
Grunnloven et historisk dokument, vi kommer ikke fra det, og tilegnelsen fordrer iblant at leseren skaffer seg innsikt i historiske forhold. Til sånne, denne gruppen av realia, fremmede for mange, hører da følgende uttrykk som altså blir stående, men i moderne ortografi, benefisert gods, milde stiftelser og politi, som jeg straks kommer til. Et knippe av foreldrede ordstammer, avledninger og sammensetninger som av moderne lettilgjengelige ekvivalenter erstattet av disse. Jeg skriver ikke blått, men bare. Jeg skriver ikke trende, men to. Ikke søgnedag, men hverdag. Ikke stedse, men alltid. Ikke vorde, men bli. Ikke fornøden, men nødvendig. Noen ord har i tidens løp fått ny betydning, og som derfor kan være villedende. De er skiftet ut med moderne gloser. Jeg nevner noen eksempler. I midlertid, som i eldre tid også kunne bety i mellomtiden, men som ikke kan bety det i dag. Etterlate, i betydningen unnlate. Fortrinnelig adgang, i betydningen fortrinnsrett. De er altså, her er det skiftet ut og innført moderne gloser. Jeg tvilte en stund på ordet undersått i paragraf 92. Det ordet har mine ører og min vurdering i moderne norsk fått et lett komisk anstrøk og er blitt erstattet av statsborger eller bare borger. Et ord som politi i paragraf 17 har voldt mye besvær. Det har i grunnlovsspråket en annen og videre betydning enn i våre dager. Eidsvollsmennene mente med politi ikke bare det vi i dag tenker med ordet, men på hele statens virksomhet for å fremme borgernes materielle velferd, altså slik som veivesen, postvesen og sosial omsorg. Men det var sannelig ikke lett å finne noen kort, lettilgjengelig, moderne ekvivalent. Jeg har under tvil innført en lang og temmelig klumpete oppramsning. Det en nødløsning, men i stedet for politi står det nå handel, toll, næringsveier og offentlig forvaltning og regulering. Det ikke videre elegant. I paragraf 24 heter det i den gamle teksten at kongen kan velge å avskjedige folk ved hoffet efter eget godt befinnende. Det paragraf 24. Og slik har det stått siden 1814. Og fedrene på Eidså mente naturligvis bare å gi uttrykk for at her skulle kongen stå helt fritt når det gjaldt å velge ut folk. I dag har for godt befinnende en biklang av slumpartet, kanskje skjødesløst innfall. Og sånn vil vi ikke at det skal stå. Det må nok endres, men det er ikke helt opplagt uten videre hva vi skal erstatte det med. En moderne avløser kunne være godtykke, eventuelt eget skjønn. Kanskje det beste ville kanskje være likevel, eller var kanskje likevel å velge det uttrykket som grunnloven selv bruker annensteds, nemlig omdømme. Det står i paragraf 30, efter eget omdømme. Men her tilstøter enda et problem, nemlig i forbindelse med omdømme. Ordet har stått i loven siden 1814, og i dag er det beholdt én gang i lovteksten. I paragraf 30 heter det at kongen fatter beslutning etter sitt eget omdømme. Det kinkige er at omdømme i dagens norsk kan bety to ting. Det kan bety A, anseelse, aktelse, og B, dømmekraft, vurderingsevne. I moderne norsk er betydning A nok det vanlige avisprosa og moderne sakprosa.
Enkelte nordmenn står faktisk fremmede overfor omdømme i betydning B, altså i betydningen dømmekraft, vurderingsevne, altså den som gjelder i paragraf 30. Det er ikke godt å vite hva man skal, hvilken standpunkt man skal ta i sånne saker. I paragraf 24 står det altså at kongen handler etter eget godt befinnende. Jeg har endret dette til omdømme med holdepunkt i grunnlovens bruk av omdømme ellers og med støtte i den litterære tradisjonen. Men det var som sagt en vanskelig avveining. Jeg nevnte dette med at det ikke fantes noen realitets... at vi måtte vokte oss vel for å innføre noen realitetsendringer. Det har vært en uttalt forutsetning at det skulle ikke skje utelukkende språklige formelle endringer. Et vanskelig tilfelle er, og det må jeg gå litt inn i, det er paragraf 75b. Der den gamle teksten sier at det tilkommer Stortinget at åpne lån på rikets kreditt. Det tilkommer Stortinget å åpne lån på rikets kreditt. Her har jeg beholdt uttrykket åpne lån, og det er viktig. Åpne lån har det stått, åpne lån har det stått siden 1814, og det er grunnlovens maktfordelingssystem som gir nøkkelen til å forstå konstruksjonen. De avgjørende vedtak om statsfinansene treffer Stortinget, men kongen setter dem ut i livet innenfor de rammer som Stortinget trekker opp, altså gjennom avtaler om lån på grunnlag av de lånefullmakter som er åpnet etter paragraf 75b. De forfatningslærde er enige på dette punkt. Fra Fredrik Stang den eldre, via Torkel Laskhaug, Morgenstjerne til Castberg og Andenes. Stortinget kan ikke ta opp lån, eller eventuelt oppta lån. Det er statslån. Og jeg er forbløffet over at så mange representanter var villige til å godta en bestemmelse som så åpenbart rommer en realitetsforskyvning. Jeg rådførte meg til slutt så meget grundig med Eivind Smith om denne saken, og han frarådde bestemt at det i paragraf 75b skulle stå «ta opp lån». Og i den nåværende grunnloven så står det altså da korrekt «åpne lån». Det er en utbredt oppfatning at grunnloven bør bevare et lett gammeldags verdig preg i språk og stil. Man har villet beholde en slik språkdrakt, blant annet, som Guttorm Hansen, andre husker han, sa, fordi man vil beholde en slik språkdrakt for å gi grunnloven et særpreg framfor andre lover, sier han. Den versjonen som ble vedtatt i mai 2014, er altså da utformet i en moderat konservativ variant av moderne skriftspråk, det vil si skrivemåter og bøyninger som kan sies å være de dominerende i alminnelige skriftspråk i beslektede sjangere på 1900-tallet, og som enda er det. Jeg oppsummerer da noen av hovedpunktene, de språklige hovedpunktene i språkrevisjonen av 2014. Det er innført enhetsformer i verb, altså ingen flertallsbøyning. Om subjektet står i entall eller flertall spiller ingen rolle. Verbet har den formen det har. Det er flertallsformer av substantiver. Det er eiendommer, gjenstander. Det er sin, ikke deres, under refleksiv henvisning til flertallsubjekt i tredje person. Det er innført korte verbformer av typen bli, ikke blive. Liten bokstav i fellesnavn. Moderne stavning av fremmedord. Det skriver miljø og poeng på moderne vis. Og med ring i stedet for AA, infinitivsmerke og i stedet for at. Moderne skriftformer som språk, et ekteskap. Dobbeltkonsonant i tilfeller som opp og flagg. Grunnlovsteksten er på denne måten løftet nærmere opp mot vår tid, og ved at det foretas en del endringer i tegnsetting, ortografi, bøyninger, vokabular og iblant syntaks.
Tekstens høytidelige preg er bevart, og noen gloser som ikke hører til i dagens samtalespråk er bevart. Jeg har nevnt eksempler. Grunnloven er mer enn et nasjonalmonument. Det er en rettesnor for vår statsskikk, sa jeg, og fordeler gjøremål og myndighet statsmakten imellom. Den er et rettsdokument av høyeste rang og et vern for det enkelte menneskets rettigheter. De som betoner disse sidene ved grunnloven kan være innstilt på å løfte språket opp mot vår tid. Det er et demokratisk hensyn. Men inntil nylig har altså tradisjonshensynet og respekten for tekstens formelle egenskaper veid tyngst. Til slutt. Årstallet 1814 lyser med gullskrift i vår historie. Samme lyskraft har ikke 1903. Og det er vanskelig å se at rettskrivningsrevisjonen akkurat det året skal være av slik skjellsettende betydning at dens detaljer skal bli stående uantastet for all framtid. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Finn-Erik Vinje. Hvis du blir stående bittelitt, så må jeg få si at jeg var inne og leste bloggen din, og der står det at du liker å knalle til av og til med en søndagsglose eller to. Hva er, har du knallet til med en søndagsglose i denne grunnloven? Nei, det har jeg ikke turt. Det er så mange som har liksom sittet på skuldrene mine og kontrollert hva jeg har gjort, at jeg har vært veldig forsiktig. Dessuten så er ikke dette grunnloven en tekst som egner seg for å knalle i en søndagsglose. Altså. Har du et favorittord eller en favorittglose i lovteksten? Ja, altså det der med omdømme, det opptar meg jo. Jeg nevnte ganske utførlig om det. Men jeg blir litt bedrøvet, for jeg ser at journalistene har ikke fått med seg at omdømme kan bety det samme som det står i grunnloven. Men kanskje det. Et spørsmål fra salen rekker meg. Er det ikke problematisk at grunnloven nå foreligger på moderne nynorsk, men på et gammelmodig bokmål? Ja, det kan man si. Det er jo verre en diskusjon om dette tiltaket med å lage en parallellversjon på nynorsk, om det var nødvendig, eller om det var bare en språkpolitisk markering. Ja, det er dette at grunnloven på nynorsk da foreligger i en helt sånn up-to-date form. Det skyldes jo blant annet at den stilistiske variasjonsbredde innenfor nynorsk, sammenlignet med innenfor riksmålstradisjonen, den stilistiske variasjonsbredden er så mye mindre i nynorsk. For der har det jo vært, slagordet fra første stund, at man skal skrive talespråklig, verbalt, og slik at alle forstår det umiddelbart. Altså, det har vært et ideal av enkelhet som ikke er gjeldende på samme måte i riksmålstradisjonen. Så det er klart, det er jo et problem. Det kan være et problem, men begge disse har jo rettskraft av begge de to versjonene. Før du får lov til å gå, hvor lenge tror du den versjonen vi nå har fått vare? Ja, 100 år vel. Det er jo det som er rytmen, så jeg kommer ikke til å oppleve det. Men det er morsomt da. Det har vært veldig, veldig slitsomt å drive med dette her. For det å bli kastet inn i et sånn politisk heksegryte som det er der virkeligheten var, det var jeg jo ikke vant til. På universitetet lever vi jo tross alt litt fredeligere.